Nå er vi på Raglamyr. Du skal nå få en aldri så liten preview, en liten sneak kikk på det nye, hva skal jeg si, ommøblerte senteret til Herjer MMA. Vi har jo lagt reportasjer her inn tidligere, men nå skal det ha skjedd litt av hvert i mellomtiden. Og i morgen så er det store åpninger inne. Skal vi se. Ja, ja. Hallo, Rikard. Ny ring her siden sist i alle fall. Det var en egen forandring. Er det stort sett det da? Ser den ut? Ja, vi må komme deg inn og se. Her det skjer? Ja. Ok. Ante vel kanskje det på grunn av musikken? Ja, her var det en atskillig større ring. Her har vi da lillebroren til GK, Gerkåre Nyland, som jo drifter dette senteret. Kristoffer. Kristoffer, kom her litt. Godt å sies for en ring dere har fått her da. Ja, stilig er den. Ja. Er det tilsvarende på Vestlandet fra før, eller er det... Nei, det er det ikke. Regner vi kunne også ha det her. Hvor kult blir det å vise dette til folk når de kommer her på åpningen i morgen? Råkult. Det blir dødskult. Gleder oss i hel. Absolutt. Ja. Og så blir det kjekt å få GK-broderen her. Han kjører vel fra Oslo akkurat når vi snakker nå? Ja, det gjør han det. Han sier så. Ja, kult. Nei, det blir bra. Vi gleder oss alle, mann. Kommer det mye folk? Jeg regner med det. Det blir gøy. Det blir råtøft. Så oppfordrer alle til å komme. Rikard, det er jo rene treningsøkt og når du skal rydde opp her etter folk. Jeg må få det på stell her. Det må se fint ut i åpningen, vet du. Du er søskebarnet til GK, altså Gerkåre, som startet det hele i sin tid. Hvilken rolle får du her? Nei, det blir jo en slags daglig leder, da, men helst administrativ rolle. Jeg har ikke noe kampsporterfaring eller crossfit selv, så det skal treneren få ta seg av. Hvor spent er du foran morgendagen når folk forhåpentligvis strømmer inn her og skal kikke på det nye senteret? Klart det har vært noen måler vi har jobbing nå, og vi har stått med en god gjeng, så å få folk inn og vise hva vi har klart, det gleder jeg meg til. Hva skal skje her i morgen når dere åpner klokka 12? Da har vi satt opp en del basic timer i de forskjellige tingene vi har å tilby på her i år, så folk kan prøve seg. Så hvis de møter opp i treningsklær og hiver seg med, eller bare har lyst til å se hva vi har her og drikke kaffe, så er det greit det også. Vi har altså nevnt at GK, sjefen selv, er på vei over fjellet. Hva sier han til deg? Du snakket nettopp med han på telefonen her. Hva tenker han om at det nå endelig blir nyåpning her? Jeg tror han gleder seg veldig. Han er nok veldig spent. Det er stor for han. Det har jo skjedd mye dette siste året, så ja. Det blir sikkert sterkt og stort. Ja, begge deler, tror jeg. Og alt imellom. Og lykke til i morgen da. Tusen takk for det.